ja, Brofix sitt druidekk. Så får vi se mer detaljert hva Warrior dekket til Chex inneholder. Og her ser vi at Chex Pack faktisk spiller Captain Greenskin. Som er kanskje et litt uvanlig kort å se i Control Warrior deck. Og jeg vil ikke si at det er den beste opening handen for en Warrior, men den kan definitivt deale med litt av early aggression. Her ser vi at Profix får ut Wildgrowth turn 2, og det kommer til å det kommer til å være ganske nyttig for han. Allerede neste turn så kan han innervate ut Ancient of Lore og draw cards. Og det, både den og at han får såpass mange cards kommer til å bli vanskelig for Chex å deale med. Jeg vil si at han antageligvis må coin ut Piloted Shredder, og at den må deale med denne Ancient of Lore. I samarbeid med Cruel Taskmaster. At det antageligvis er det beste playet for å spille på curve. Ettersom man sitter igjen med én mana dersom man bare bruker Hero Power eller equipper Fire War Axe. Så igjen en utrolig sterk opening for Profix. Druid har jo, det er jo en grunn til at Druid er såpass vanlig i turneringssammenhenger. Fordi det har muligheten til å komme ut av kontroll på veldig kjapt med Shade of Naxxramas og Wildgrowth, som er en utrolig sterkt kort dersom du får det ut på turn 1 eller 2. Og vi ser at Chex velger å ikke trade inn i Ancient of Lore, og heller bare går for damage på face. Baron Geddon er et ganske interessant kort, det som jeg ikke ser i de fleste andre decks. Men ofte kan det funke i Warrior decks, fordi man pleier ikke å ha så mye ut på wardet, og det er et kort som klarer å skape litt sånn kunstig board control som Warrior ikke har. Chex er i stand til å fjerne boardet til Profix, takket være Cruel Taskmaster og våpen. Og han fikk jo en av de beste å diskutere bort en av de dårligste creaturene man kan få. Ettersom Chex ikke får brukt Ancient Watcher til noe foreløpig, siden den ikke kan attacke. Mens Succubus er det nest største kortet man kan få som koster 2 mana. Like bak Millhouse Mana Storm. Så jeg tror vi kommer til å se. Det kan hende han velger å equipe Deathbite her for å attacke Crypto Groove, sånn at han slipper å miste Succubusen sin. Fordi for øyeblikket så trenger Chex ganske sårt å ha minions på bordet som kan trade med det Profix legger ut. Få se hva Profix velger å gjøre her. Han har ikke noe play som bruker manaen veldig effektivt, men antageligvis spiller han nok Azure Drake for å få card draw og kanskje trekke et eller annet som kan remove denne Succubusen, eller noe som kan være nyttig for fremtiden. Ettersom denne Shade of Naxxramas blir større, så vil jo Profix ha muligheten til å kanskje kunne burste ned Chex med Force of Nature Savage War combo dersom han trekker Savage War, og Chex ikke er i stand til å bruke noen taunts. Ikke trekker noen taunts og får brukt dem. Og foreløpig så har jo ikke Chex noen taunts tilgjengelig. Men han har heller ingen spells, så Lote blir jo bare en 5-5-5 for øyeblikket. Og her ser vi at han kan spille Captain Greenskin og cleare denne low-tubben med en gang. Og jeg er litt overrasket av at Profix valgte å attacke med Shade of Naxxramas.
som om den kan bare drepes relativt lett for øyeblikket. Men han tenker vel at jeg ville i hvert fall ikke vært helt fornøyd som Druid dersom Chex attacker Shade of Nostradamus og bruker Succubus til å drepe Loteb. Jeg vil ikke tro det er en bra trade. Men det mest, det playet, et annet play som Chex kan gjøre nå for å få litt minions på bordet, er å attacke med Succubus, attacke Face og spille Baron Geddon. Eller han kan bare spille Dr. Boom for eksempel. Men ja. Chex bare trader minionen sin og våpen og får utviklet Dr. Boom, som kommer til å bli veldig vanskelig for Profix å få fjernet. Han spiller jo to Big Game Hunters i dekket sitt, men har ingen av de foreløpig. Her får vi se om disse bombene kan gjøre noe damage på Profix sine creatures. Og dersom det skulle hende, så kan han jo bruke Baron Geddon for å gjøre den siste damagen. Chex her ønsker å trekke kort og skaffe seg litt mer life gain. Og her er han i stand til å klare bort denne surdraken med bare bombsene. Så utrolig sterkt board for Chex for øyeblikket. Her kan Profix har Force of Nature Savage War combo på hånda for øyeblikket. Det er spørsmålet man ønsker å bruke begge, eller om man bare skal bruke Hero Power for å fjerne Dr. Boom i tillegg. Men han bruker opp begge to, og han clearer faktisk Ancient Watcher, som foreløpig ikke har gjort noe som helst. Så jeg vil egentlig tro at den dør jo, den creaturen han attacker med dør uansett, så det er ikke så greit å bare få kontroll på boardet fort som mulig. Det er også et enda target som kan vinne dersom Chex bruker Brawl i fremtiden, for eksempel. Her kan det hende at Chex ønsker å spille Baron Geddon og bare pass the turn. Men det virker som han heller attacker at han får equippa Gorehall og begynner å attacke. Jeg vet ikke om Profix spiller Harrison Jones i dekket sitt, men jeg vil ikke tro det ettersom jeg ikke har sett den enda. Han kan bruke, han kunne brukt Black Knight for å drepe Unstable Ghoul, men jeg tror han ser etter litt mer value for den. Men da er han i stand til å cleare boardet til Chex med Force of Nature. Men nå har jo ikke Profix nå har han ikke nok cards til å gjøre Force of Nature Savage Roar combo i fremtiden. Og jeg tror derfor han kommer til å slite med å kunne finishe denne matchen her, ettersom han ikke har alt for mye damage-potensiale. Og nå får også Chex bygd seg opp en del armor ved at Unstable Ghoul dør og gjør AoE damage, som gjør at Armorsmith gir Chex mye armor. Og Chex har jo en Gorehall som kan attacke Face til Profix to ganger, eller clear det meste som han spiller. Så det kan hende at denne matchen er over allerede om to turns, ettersom Chex sitter på såpass mye damage. Jeg vil tro at Profix her ikke har noe annet valg enn å spille. Han burde bare spille Dr. Boom, ettersom Black Knight på Unstable Ghoul gjør at han rett og slett ikke har nok kort til å kunne snu denne matchen rundt, at han trenger Black Knight i fremtiden for å
Drepe for eksempel Sludge Belcher, som jeg vil tro at Kjekk spiller i dekket sitt. Og Dr. Boom kan jo få gjort en del damage på boardet til Kjekks. Men han velger likevel å spille Black Knight. Og ja, det er et play som fungerer. Jeg vil tro at han fjerner Armorsmith her. Ja. Så spørsmålet om Kjekks velger å clear boardet her. Han kan clear i hvert fall en av dem med Shield Slam. Og, men spørsmålet er om han ønsker å gå for face med Gorehallen og begynne å finishe Profix, ettersom han vet at han ikke har mer Force of Nature i dekket sitt, og at han derfor ikke er i stand til å finishe han. Han kan ha Ragnaros, men maksimalt kan Profix nå deale 8 bonus damage på en turn da, hvis han skulle ha Ragnaros i dekket sitt, noe jeg tror han ikke har. Jeg tror Kjekks velger go for the safer play og bare clear boardet, og han velger visst å spille Baron Geddon også for å ha en ekstra body på boardet, selv om det gjør at Profix kan clear greenskin med hero ability. Og nå sitter Kjekks totalt med 17 damage. Og jeg vil tro denne matchen her er over, ettersom det er ingen måte hvor Profix kan deale med dette på. Men det var en close match. Og jeg vil tro at dersom Profix hadde fått såpass sterk åpning som han hadde gjort i tidligere matchene, så kunne han fort ha vunnet denne matchen her. Så gratulerer til Kjekks, vinneren av vinner første runde i gamer.no sin Hearthstone-turnering 4-3. Det virker som om han skulle bli en overbevisende seier i starten, ettersom han ledet 3-0 mot Profix etter tre matcher. Men Profix klarte å ta seg tilbake igjen med sitt utrolig sterke druiddeck. Og jeg vil tro at Kjekks var relativt nervøs for å tape denne matchen her. Og det var nesten et ganske utrolig comeback. Og ja. Så takk for i dag. Vi ses igjen i morgen klokka 2. Og ønsker alle lykke til på onsdag når de skal spille sine egne kamper.